Ok, her er velkomstpresangen til Elias. Hvorfor må jeg gjøre det her? Ok. Det var din idé. Okay. Vi har blandet, jeg vet ikke hva det er. Vi har lagt sånn det er jordbærsyltetøy og vaniljepulver og O'boy og sånn mozzarella og jordbærsyltetøy. Nå er det ferdig å gjøre det. Havregryn. Hvor ble alt havregryn av? Telt til 3. Jeg må bøtte. Vent, jeg må bøtte. Ok. Tar du den med? Nei. Ok, dere får underholde dere med denne sofaen. Åh. Se på masse klump av havregryn. Skal du spy den? Ja. Ok. Sett deg her. Det er rart å se på. Takk. Gud. En, 2, 3. Det ser ut som jeg liker det. Ok. Ok, det var det. Ha det.